Fri Flyt har vært på ITBOs brand nye område og funnet noe av det aller nyeste som på vei ut på markedet. Aller først så skal vi ta en tur innom Bergensbaserte firma TechWriter, som har utviklet et utrolig realistisk gibbedokke. Ja, hva egentlig det på leketøy? Nei, det faktisk ikke et leketøy i hele tatt. Det en visualiseringsdokke for ski snowboard. Anatomisk korrekt bevegelsesmønster som kan brukes da til å visualisere hver bevegelse som en menneske kan gjøre på en utrolig levende og realistisk måte. Så det helt perfekt til å visualisere triks for inspirasjon. Bare la hjernebarken jobbe litt med triksene utenom når du er på fjellet. Vet du noe mer om når det vil komme ut på markedet? Vi jobber med å få klar produksjon nå, så slutten av før jul er det beste tipset jeg kan gi. For dem som leie av svære tunge taktativ, vi fant et oppblåsparti. Nå skal jeg vise dere et av de aller, aller sprøeste produkter på ITBO. Vant etter glidelåsa glir bedre enn noen før. For dem som ikke vil ha tekken på ryggen, så har Additiv laget en sykkel med inkludert ryggsekk i ramma. Fri Flyt har funnet plagget for dem som aller helst vil ligge i soveposen hele dagen. Sí, ella preguntó si pueden sacar una foto. Pero...